Mats. Ja, ja vel. Ja, ja vel. Sebastian, hyggelig å hilse deg. Mats, hyggelig. Ja. Hilse deg, Mats. Yes. Bra jobba. Det var, noen tenner som skulle fikses. Det var noen tenner som skulle fikses. Jeg kler deg. Jeg ser jo ikke dum ut. Hei. Hei. Doktor Hansen. Han har praksis her i dag. Doktor Hansen, frykter du boring, eller? For det kan hende hvis det drar seg til, som jeg kanskje rotfyller litt i kveld, eller i dag. Kan vi se et begynnende hull her? Her ser jeg da en liten sånn skal på innsida av den ene fortanna. Prøver vi ikke å komme bort i tannkjøttet. Nei. Pernille? Det var deg, ja. Hallo, ja. Helt ærlig, er du bekymret nå? Helt svar ærlig.